igjen skal han ut for å høste oliven. Men palestinske Jamal Kadosh vet aldri hva som venter ham når han kommer frem til trærne sine. På bakketoppene rundt ser han de ulovlige israelske bosetterkoloniene. Der oppe ser vi Yitzhar, en av de mest militante bosettingene på den okkuperte Vestbredden. De som bor der er spesielt voldelige, og de fleste frykter dem. Han vet at de kan komme ned når som helst. Når olivenhøsten begynner, begynner også angrepene fra bosetterne, som vi skal se. De er filmet flere ganger i høst, senest sist uke. Bosetterne kaster stein og vandaliserer palestinernes eiendom, mens de israelske soldatene står og ser på. Aktivister forsøker å filme dem for å dokumentere angrepene. كل انواع الاذى والارهاب استخدموه معنا قطع اشجار استخدموه رشها بالمبيدات استخدموه انا بقصد شجره الزيتون اقتلاع الاشجار استخدموه ارهاب الفلاحين استخدموه ضربهم اثناء العمل في الارض استخدموه من الفتره الاخيره ازداد عنفهم وبلشوا يغطوا وجوههم لانه صارت الناس تصور وتفضح انتهاكاتهم واعتداءاتهم فصاروا يغطوا وجوههم من اجل عدم معرفتهم. Oliven er palestinernes grønne gull, og en svært viktig inntektskilde for titusener av familier. Innhøstingen er en viktig del av livet og kulturen her. Det hele ser idyllisk ut. Men Jamal skal vise oss noe annet. هذا الزيتون حركوه المستوطنين هذول المستوطنين جايين من مستوطنة براخة كل ما نيجي هنا على الزيتون بيجوا بيعملوا لنا مشاكل هيهم حاركين الزيتون وحاركين الأرض وبقطعوا الزيتون وبقطعوا الشجر وحاربونا بالشجر والحجر ما خلوا إشي شوي شوي بحاولوا يحركوها منشان يستولوا عليها لكن فشروا خسرنا هون تقريبا 80 شجرة 85 شجرة تقريبا هون وهون Det tar mange år før et nytt tre bærer oliven. Men her er ingen erstatning å hente. وهم بيكونوا نازلين 20 واحد وبكون واحد منهم مسلح. ولا انا ما بخاف منهم. بس بكون واحد منهم مسلح وبيجي الجيش بحميهم، اضافه لذلك بيجي الجيش بحميهم وبدور ضدنا الجيش، بطحانا احنا. Videoer som dette spres på sosiale medier, men angrepene fortsetter. Det er bare én ting som hjelper. هذا بده يكون قرار سياسي من الحكومة الإسرائيلية بمنعهم من الاعتداء على الفلاحين والمزارعين وأشجار الزيتون. På spørsmål fra NRK om hvorfor ikke soldatene stanser angrepene, svarer Israels hær. I tilfeller der IDF til stede, vil IDFs styrker kontakte politiet mens de jobber for å roe ned situasjonen. Israels politi svarer NRK. Hver klage som mottas av politiet blir kontrollert og behandlet grundig og profesjonelt, basert på bevis. Statsministerens pressekontor skriver til NRK at alle fordømmer dette hærverket, som det ikke finnes noen unnskyldning for. Men alle her vet at trærne deres er utsatte, og at angrepene på deres land vil fortsette. Israelsk menneskerettsgruppe har dokumentert 451 hendelser med vold fra jødiske bosettere mot palestinere siden tidlig i 2020. Felles for episodene er at israelske styrker var til stede, men unnlot i de fleste tilfeller å gripe inn.